skjer noe rart med deg når du inne I en boble. Det vanskelig å beskrive, men de som inne I boblen, de kan ikke se ut. De tror knapt det noe utenfor. Du blir på en måte trollbundet. Og jeg trodde på Enron. Alle trodde på Enron. Det akkurat som å bo på et fly, ikke sant? Du vet ikke helt hvordan det fungerer, men du tror jo at det kommer til å fly. Du vet, akkurat som alle de andre som går ombord, at flyet kommer til å ta av og ta deg til din destinasjon. Uansett hvor merkelig det egentlig Og skulle du løpe ut og si, nei, jeg vil ikke fly, fordi jeg vet ikke hvordan det fungerer, så ville jo alle se på deg som en galning, ikke sant? Og sånn var det med Enron-aksjene. Bortsett fra en ting. Tenk deg at det bare var troen på at flyet kunne fly som holdt flyet oppe I luften. At alt kom til å gå bra så lenge alle trodde. Så lenge ingen ble redde eller stilte dumme spørsmål om hva det egentlig som holder flyet oppe I luften.